Clive Stoddy stopper opp bilen. Han kjører litt forsiktig. Hva er han finner på? Han har stoppet bilen. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Skyvision Kasper, og i dag spiller jeg med Chris HD. Vi spiller PlayerUnknown Battleground, og la oss starte. Så gjør klar til kommentatorstemme, Kasper, ikke sant? Ok, let's go! Mine damer og herrer, velkommen til Champions League mellom Chris HD og 54 player på Player Unknown. Som du ser så sitter Chris HD i en bil han kjører rundt omkring. Jeg er litt usikker om Chris HD er innenfor sirkelen, fordi dette spillet her handler om å være innenfor det blå sirket. Chris HD har da fått et nytt våpen. Det ser ut som en M4, M16 er litt usikker våpen. Han sikter på et hus. Er det noen i huset? Han er litt usikker. Han går for huset. Han er litt grann skeptisk. Han titter gjennom vinduet. Han kan ikke se noen der. Han går inn i døren, virker som. Oi, å, han åpner døren, og der ligger en medpack. Dette er ganske bra, ja, dette er, det jeg ser her, det er ganske bra taktikk, og ta opp en medpack. Han er litt usikker om han skal kjøre, nei, han kjørte ikke på revolver, det gjorde han ikke. Han går opp i andre etasje, han plukker opp litt mer ammo, og en backpacker, tar på litt underbukser, det er lov. Han titter ned, nå hørte det som det kom noen nedenfra, jeg er litt usikker. Christ, det er jo utenfor den blå sirken nå, så han må innenfor, ja, han må jo innenfor den blå sirken for å da kunne overleve det her. Som dere sikkert legger merke til alle andre, så er jo Chris HD utenfor ringen. Han mister dramatiske liv. Han kjører en liten blå bil, så han er regelmessig safe. Han nærmer seg den blå sirkelen. Hvor er han kjører? Han kjører fortsatt på veien. Han kommer nærmere den blå sirkelen, som nå er positivt. Og han passerte nemlig blå. Og han krasjet nesten også. Men han passerte den blå sirkelen. Han er på vei tilbake til teammaten Skyvision Kasper, altså meg som døde, som da kommenterer en gang. Host. Jeg er ghost, ikke sant? Chris HD stopper opp bilen. Han kjører litt forsiktig. Hva er han finner på? Han stopper bilen. Hva er han tenker? Hva er det som surer opp i hodet hans? Og han velger å gasse på. Og nå er det 2 minutter til det blir mindre her. Han står utenfor bilen. Bilen bøger seg litt opp. Han står stille. Litt usikker hva han driver med. 41 sånn er det igjen. Dette her er veldig spennende. Han driver og healer seg selv. Det er det han driver med. Det er derfor han gikk ut av bilen. Noe han kunne egentlig gjort inne i bilen. Jeg vet ikke helt hvorfor han gikk ut, men sånn er det. Han er litt usikker hvordan han entrer bilen. Der, han entrer bilen. Han kjører videre. Dette her ser bra ut. Han har enda ikke møtt noen. Han nærmer en liten base på venstre side. Så det er spennende å se om han blir beskutt når han kjører forbi her. Velger han å stoppe, eller velger han å kjøre forbi. Det ser ut som at han er litt nysgjerrig ved å lute etter stedet her. Han er veldig usikker. Ja, der hopper han ut, ja. Han hopper ut. Ja, ja, han prøver å se gjennom veggen. Det er en ganske bra taktikk, det. Jeg vet ikke om han ser gjennom veggen, men det er en veldig bra taktikk. Nå er en dør på høyre side åpne, så det er spørsmålet. Klarer han å gå inn der og kanskje finne en person? Det er litt usikker. Han sikter i hvert fall inn. Han ser tydelig rundt seg og passer på om området er clear, så det er jo det positive tingen. Han velger kanskje å gå inn i huset. Han sikter forsiktig inn i huset. Det er en ganske bra taktikk. Han tar frem ingenting. Jo, han tar frem pistol. Det er smart. Her var en dør ute nummer 2 åpen. Det vil si at muligvis så er kanskje fienden der. Eller så har fienden stikket. Det ser jeg at fienden har stukket av. Så da er det vel safe for Chris HD å gå videre, tror jeg. Han er fortsatt veldig flink til å passe på om det er noen som prøver å ta ham bakfra. Fordi jeg vil dette bli tatt bakfra. Jeg ikke tar det feil. Han velger å hoppe inn i bilen. Han kjører videre i sin blå bil. Han er veldig glad. Nå er det 10 sekunder til at punktet da blir mye, mye mindre. Han er innenfor sirkelen. Jeg er litt usikker om han er innenfor sirkelen. Det ser ikke ut som han er innenfor sirkelen. Kanskje. Men saken er at sirkelen blir jo mindre og mindre. Og han har jo et kart, så han kan da bare ta fram med å trykke på M. Og da kan han se hvor den sirkelen er. Saken er at han har kanskje soset litt rundt, og ikke helt vet hvor det sirkelen er, så vil jeg si at fiendene, som er da 37 fiender igjen, kan da være å passe på hvilken retning han kommer fra. Det virker som at han er på vei mot sirkelen. Han kjører smart ved å da kjøre forsiktig, fordi biler i dette spillet her lager ekstremt lyd.
Jeg hører på øret her at Cry Soda er litt usikker. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg kaller han Cry Soda, men det er jo det gamle YouTube-kanalen hans. Å, han ble beskutt på! Han ble beskutt! Hva gjør han? Han får panikk! Han har løpt! Nei! Han er døde! Oi, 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 oi! Dette her var dramatisk. Dette her må vi kjøre reprise på. Kjør reprise! Da var det prisene over, og det så hvordan han fikk panikk det. Jeg tenkte å avslutte her. Ikke glem å sjekke ut Chris HD på YouTube, eller altså Daniel, som han heter på YouTube nå. Du ser at det popper navn her. Link og sånt er i beskrivelsen. Trykk på den. Abonner, så setter jeg stor pris på det. Bortsett fra det, så får du like videoen med en hashtag tommel opp. Og for det som ikke har abonnert på meg, så er det bare å gjøre det, fordi det setter jeg stor pris på. Tusen takk til Daniel, så ses vi i neste sesong. Over ut, ha det bra.